Hvis du trykket på å dere eller å gange i forrige spørsmål, så hadde du helt riktig. Det eneste som kunne vært feil, det var å gi opp. Men så skal vi se hvorfor begge de to kan være riktige, så følg med. Det er to metoder for å regne parenteser. Første metode, den går ut på å multiplisere inn faktoren med en gang inn i parentesen. Så da skriver jeg opp igjen stykket. Som det står, og så tar jeg og skriver opp igjen som to ganger stykker. 2 ganger 3 pluss 2 ganger 1. Og så skriver jeg opp svaret på det igjen. 6 pluss 2, som er lik 8. I den andre metoden så legger jeg sammen tallene inni parentesen først. Det vil si, ja, jeg noterer den opp en gang til, sånn står. Dette blir riktig føring av oppgaven i boka. Med parentes her, 2 ganger 3 pluss 1 er lik. Så la jeg det stå 2 ganger 1. Så slår jeg sammen 3 pluss 1. Da kan jeg at det blir 2 ganger 4. Da kan jeg ta bort parentesen. For at det også er 8. Spørsmålet nå blir, kan du løse denne oppgaven? Hva blir svaret på 4 ganger 5 pluss 3 i parentes?